hva inspirerer deg når du skriver? Ja, det tror jeg kan være nesten alt faktisk. Og av og til så lurer jeg på det selv, for det ikke alltid det så lett å skrive. Men, ja. Nei, det kanskje når jeg blir veldig lei meg, eller veldig sint, eller veldig glad. Når jeg liksom føler nok selv, ja, så kan da kan jeg få lyst til å skrive. Ja. Hva synes du om at jeg lager et arrangement dedikert til barnebøker og fattere? Jeg synes det så bra, og ja, veldig, veldig stas å få komme hit. Det veldig kjekt å treffe dere som akkurat i denne, liksom midt i mellom. Mm. Veldig, ja, veldig proft og flott opplegg. Mm. Må du ha toppkarakterer i norsk for å bli forfatter? Nei, det må du faktisk ikke. Men du må på en måte ha... Fordi akkurat det med å skrive liksom helt rett og sånn, det kan du alltid få hjelp til. Men du må noe like å skrive da, så ikke blir det veldig kjedelig å være forfatter, for det jo mye skriving. Ja. Men du trenger absolutt ikke liksom sexy norsk. Hva tror du med å påvirke barn og ungdom når man har sånn bokfestival? Ja, jeg har faktisk tenkt, for nå har dere nå hatt det her i 10-11 år her, og jeg kan ikke forstå annet enn at det har ganske mye å si for hvordan unger her i hvert fall blir bevisst på det med litteratur og med og det å hele tiden ha tilgang på bra bøker og ja, dere ganske heldige, tror jeg. Mm. Har du noen tips til hvordan en som vil bli forfatter kan øve seg på skriveteknikk? Jeg tror det som i hvert fall jeg har gjort, det at når en leser noe som en selv synes er veldig bra, så kanskje stopper litt opp og så hva er det som gjør at dette er så bra? Da tror jeg ofte en får kanskje en liksom aha-opplevelse på hva som skal til da. Hvorfor synes jeg dette er så smellbra liksom? Og så er det å lese en del, og så er det å skrive masse. Ja. Mm. Har du noen siste ord til for at det en som vurderer å bli forfatter, som kan være med å inspirere? Bare at det viktigste, uansett hva man velger å gjøre her i livet, da, det jo at det lysbetont fra starten av. Altså, hvis du vil bli forfatter, så må du ha det bra når du sitter og skriver. Mm. Ja. Ikke bare når bok er ferdig, eller... Jeg koser meg veldig når jeg sitter og skriver, da, ofte i hvert fall. For det på en måte det jobben består i. Så du kjenner etter at, ja, da har jeg det bra. Det tror jeg et bra utgangspunkt.